Nøyt limaskap i ES, ja til frihandel. Føringar øya er kunna vujarviska vörer i fyrjon og søgjane selja der til ES, utan at vera nøttig til å betala 20% i eikatall. Feskasta døme her parstafella i Kristian Grotnon var nøttig til å fjæra høll til Tusslands av framløya sild og makrel i døs, tog at det løstes ikke å gjøre et utnøvers i fyrjon vektna tattforengar. Hette verilige neka som kan arbeides vi, øsne vi under føreskån Folketingsess. Godt vel, sett kross ved lista.